Kanske borde fortalt det lite ting som jag upplevde för 3 veckor sedan. Det var lejer där var och jag hej hur affär till onkra byggt vid traktaten. Det ger ju kvörst. Och tätje tar gärna under hela byggt till det var flera 100 hus. Och jag huxar på om Eldevik. Men så blir jag och stiller och gods i Fuglafjör. Jag huxar Fuglafjör här så. Nej, här har jag slett ju affärer. Här så tatt byggt där såna folk och det fallt mer som en bil affär här. Så att när jag är här när jag är inte till Fuglafjör. Jag är till Eldevik i herran, men är färdig. Men han lumpade mig till sånt när det var Tui, fortell jeg deg hvordan det hendte. Men jeg vet til Eldevøygar, så vi skal akkurat når jeg bor så lengt litt, så kører jeg for å bo i Øyndafjør og Hedlur, du vet det? Akkurat for innom Skalabåten. Øyndafjør, nei, jeg fer helt til Øyndafjør og Hedlur. Så dreier jeg handa veien til Døyla Luydi og Fitt, så også. Så tar jeg først Hedlun her, du vet det? Og medan jeg gengje var du i Hedlun, jeg husker ikke om det. Knappt stand jeg framfor en skjelte. Velkommen til Fuglafjær kommune. Det slærte meg ordentlig, altså. Og jeg måtte bare hitje opp etter, altså, du varst. Jeg var troskor, men så før jeg husker jeg ikke om det, sånn her bøgnløst, jeg feir helt rent av igjen. Men herren visste. Nå var jeg altså i Fuglafjær kommune, og her bodde jeg ut, og poengvisen her at bia og høyra fra herren og også til at ha du først at ta herren vi og mitt ut har du bruk for styrke eller opplitting så ofte han gjør herren akkurat avvanta sånn her han prekvar sånne nerver han prekvar at han vi han prekvar at han hun og is ner og gjør sånne ting som at her han sier Fuglafjør og ofta han vet auto. Jeg visste det, jeg var jo ångstan lengt at jeg hørte om at Hedlnar parter av Fuglafjør. Det er bare hinne med det fjallet, ja. Men det husker jeg slett ikke om. Men jeg hørte hans rød. Han sier Fuglafjør. Jeg sier Eldevik, han sier Fuglafjør. Nå er de her. Og i Fuglafjør kommune. Gjør så vel. Et annet pikkelute ting, bare du kan nevne til jeg halte til nok så vesentligt. At jeg nevnte om at bia og høyra fra gode. Skal du høyra fra gode, så skal du være ærlig og kontanter. Og religiøser. Og ikke halte det til en formalitet og hatøyerliger i vrøvrikjø. Tåsa vi god som om man sitter der. Men vi bare høyt. Vi viring, altså, mer da må vel ha bodja om nyer nere knæ, men setningene stutter, bant inn til poenget, ikke utan tås, hetta, bam, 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 bam. Bønner kommer være sjaldan var en minutt eller 2, altså, du var sånn at ta i skall akkurat, ta i skall akkurat, ja. Morgonbønner, ter arvise. Og tar man ordentlig for inn i bøn, tar det også i arvise. Men at jeg bia 4 ankron, jeg nevner akkurat uttøtje litt, så skal det ikke være en større fyrtøk at nå skal jeg bia, og det orker slett ikke. Det har ikke være så snar. Nei, det har kunnet bia nær som helst, også innan henne, og det har kunnet være bare 2 setninger. Det her er vi han høyrer. Og så lurstar du. Du lurstar. Altså, du vet, ja, det gjør du alltid, men hvordan jeg vet når herren tåser? Nei, jeg har det inn i meg, og det er ikke meg sjalvun. Jeg vet hva det er meg sjalvun. Og kommer det utanfra, eller fra herrens anta og i meg, ja, så kommer det som en innskåten setninger, og som er stand pura paffe av det, og det kommer akkurat til rett tøy, og til relevant, og til bøgnløys. Det er ikke mist, eller
Det kan være sin det dunkelt, det skal vi først måtte tøyast, vi først kan det hava flere tøytningar, tvær eller trutjar, tøytningar uitøy. Men ikke alltid, ofta det bare 8 år. Men man skal trena seg til det. Og det ikke mystiskt, men det hanger sammen vi ordentligere bøn, altså. Det ikke meditasjon eller noe, men bøn. Amen. Og et annet ting måste jeg stegge under fra træet. Jeg får en biltur norrett ved hunden og det. Det er det vi høyre herrens rød. Og du kan ikke bare bestemme den, nå vil jeg høyre herrens rød. Som om at du høyre hvis han ikke sier. Nei. Det er sånn at du ber han tåsa, eller du tåsar og vantar, eller et åpen fyrtøy. Men ta i han talar, så er det ekta. Ekta. Det er ikke noe som du fantaserer der, eller du varst, så du tar vist det seg være falskt. Og det er ikke noe mystisk, det er ikke noe okkult noe. Det er ekta. Det er du som tåsar ekta ved han, og ta i han tåsar, så tåsar han til varsta. Du er lykka paff. Du er fullstendig paff, og rævla glævur, og det er ikke ui tøy og av tøy. Det kan da være til tøyer kan du høre herrens rødt, rattelig negv, men vanligvis sånn her, nekka for en dag inn loksåret. Eller det er imist. Men det som vil si at det er ekta, og tar du høyre det, har du ikke takk å feil av. Det er som om en annan person, et fysisk menneske stender her og sier okkur vitte. Du hører det ikke vi øyren, du hører det vi hjertan. Du hører det innvendiga, du innere menneske føler det, og hører det. Men det her, du måste hava det innere menneske rønt, og blekt, og høyrbart, og lustande. Det er det som er. Amen. Jeg sier til at det er ikke noe kult. Og ta meg inn i vi, det er ikke noe vi tog at du, det er ikke meditasjon, altså. Det er ikke noe det er ikke teknikker. Og det er ikke noe som exercise, men det er noen ting som skulle til å lykke vel. Og jeg husker om hva det er, og hva høyre jeg? Og i mån til ikke at høyre. Hva har vi hørt, og hva er det, hva høyre du vi kvart vel, og hva er det som gjør at Guds råd vi kvart i fjær? Det er sånn det synd, og ting som gjør at det gjør andan og sorg, kanskje heter og bitterhøyd, kanskje særlig. Men ta alt i ordan. Hva er det så som skal til for at høyre? Ja, som hun sier, Janne, det er jeg tog seg her, jeg glemte korsfra. Jeg må bare gjøre det om etter. Nei, jeg tog seg, jeg sier, Janne, at det er ikke okkult, og det er ikke, ta meg vi, det er ikke New Age, det er ikke spiritistisk, det er ikke, du sitter ikke og mediterer for å høre god. Men det er noen ting som skulle til allikevel. Og jeg husker om hver er det de tingene som jeg vil si må være her. Det er bøn, ærlig bøn. Du måste være biende mennesker selv. Så han kan gå og tale til den så som han vil, og hvis han vil, det er ikke det som jeg sier. Men for at livet er etter livet ut, som du hører fra gode, som tryggvande, hva skal til? Jo, du måste være biende. Du måste hava fri i hjertan. Du måste være avfrier og alt mulig. Du kan ikke fylla det vid omsorgen fri heimen. Det må være vekk fra det. Du må være leise fra det. Ditt hjärta må alltså tråa Guds ting. Det som är av honom. Men så måste du måste ha stilt hjärta. Alltså fri och hjärtan. Och du måste ha alit och trygg. Verligt alit och trygg. Så att du lyter av god. Du lyter av till att du tåsar vi han här, han har hörste. Och trygg att
er at han kan og vil sværa. Og at han kan tala, at det betyder høyra fra honom. Tror du ikke tog? Tror du som nekver fastlærere sier at god taler ikke langer? Det var han liksom givet med tog, jeg tror som apostlene råtto, og det blir ikke til, altså slett ikke. Hvis du hører nekka så er det arvid, eller er det fra Satan, det kan du sige. Så er ikke rett statsa der, altså, så er pura gale. Du er ikke alle, du er ikke trygg. Du er ikke alle da god, altså, og i tusen som du ber om, va? Ja. Så er stilt hjärsta, og trygg, og alit, og bøn. Og, ja, altså, da jeg sier stilt hjärsta, så må det være, ikke bare noe lilla løte, men som høyld, du måst være nok snegg, faktisk nok snegg for deg sjálvan. Du kan ikke alltid være løyv og gengrund om til alle døgna. Du måst ha fri. Og så i tog rummen kan god begynne å tala. Og det er ikke nekka som du har trena det til, det er ikke du som fantaserer det. Ta i god talar, så varst du det. Og så er det evnaturligt. Tog at du tåsar vi han, du tåsar vi Jesus, og det kommer og svær som er utanfor tøyn egna hoa. Så varst du det etter fra honom. Amen.